Riktig god dag alle mine fantastiske serier. Det er utrolig, utrolig hyggelig å se deg igjen. Og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny episode av Brødrene Hagen. Hvis du allerede ikke har joinet Discord-serien min, så må du fattere meg ta oss og gjøre det med en eneste gang. For da seriøst du går glipp av så ekstremt masse. Jeg skal begynne å kjøre på med enda mer giveaways. Jeg skal bli enda mer livestreams. Det kommer til å komme enda flere videoer, og det er bare å glede seg. Så kjør på, vær tidlig ut, joine Discord-kanalen min. Dessverre så er Brede ikke med i en episode her. Han er dessverre på hytta, og han har blitt syk, så han har ikke muligheten til å være med på en episode her. Men han er tilbake til neste episode, så du får ta og legge en stor tommel opp og kommenter under i kommentarfeltet på hva du ønsker at jeg og Brede skal ta oss gjøre i neste episode. Så i dag, mine kjære vakre seere, så er planen vi skal ta oss og bygge noe enda mer, for nå synes jeg på tide at vi må ta oss og utvide denne plassen her. Som dere ser, så har jeg også ta oss og transformert hele denne plassen her nå til gress. Jeg skal da også fortsette å gjøre om den nedre delen her også til gress, men det er en prosess, så det kommer seg selvfølgelig. Men denne delen her, den står litt redd tom, og jeg tenker sånn, hva har vært fint å ha der? Og da tenker jeg selvfølgelig, vi må kjøre på med et byggeverk som er åpent, som er fint, og hva er vel ikke bedre med en liten blacksmith til å ha der. Så absolutt. Så da skal vi bare så hoppe ned, og så starter vi på dette byggverket her. Altså, det er jo egentlig mer eller mindre ganske tidlig på denne serien her, men det som er greia her nå, det er at jeg håper virkelig, altså jeg krysser mine fingre, altså mashallah, inshallah. Jeg håper seriøst vi har nok matches til dette her byggverket her, sånn seriøst liksom. Jeg har veldig mye til over her, men det vi trenger i episoden her, det er seriøst cobblestone, vi trenger stein, vi trenger mye good shit, altså folkens, på dette her. Det kunne kanskje vært kult også å bli cobble deep state da, men vet du hva? Vi kjører på i alle fall med bygningen her i cobblestone sin, det vi har mest av. Eller vi skal jo selvfølgelig ta oss og smelte om da. Og så skal vi ta oss og kjøre om og gjøre om til stein, stone bricks og alt det gode sakerne der selvfølgelig. Så det smarteste for min del å starte med, det er selvfølgelig foundation. Så det jeg tenker her nå er at jeg tenker at jeg kjører en så langt ut som det her. Og så skal vi selvfølgelig ha to sånne her nå. To vakre greier sånn som herre. Jeg må sikkert ta oss utvinn litt randet mye for å få se på hvordan det kommer til å gå. For det er i alle fall det som er tanken min her nå da. Det er at her så kommer det til å være cobblestone stairs. Eller kommer det til å være noen sånne greier sånn her, ikke sant? Eller kanskje her kan vi ta oss og kanskje øke med en sånn en stone og en stone brick. Vi får i alle fall se på hvordan det kommer til å utforme det. Beklager, jeg er syk som beklager for jævlig mye rare lyder. Beklager altså. Så kjører jeg på i alle fall, sånn som det her. Jeg tenker å ha et vindu her i alle fall med starten av her nå. Sånn, denne greien kjører jeg på med her. Prøver å bruke litt ulike greier av materialer. To her nå, og så har vi en sånn som her. Og så må jeg selvfølgelig ta oss og kjøre på med å ha en akkurat det samme her også. Her skal i hvert fall jeg kjøre på min gangen, så den kommer til å bli sånn. Jeg tenker det skal være egentlig rett og slett ganske åpen. Jeg tenker at det beste for min del i hvert fall her nå, det blir å starte på en side her, som at det er den som er minst. Men det som er kult da, igjen da, det jeg sier, jeg tenker en åpning her, i hvert fall for Bredesens side, åpning her, og så har på en måte en uton inn, veldig, veldig greit, veldig enkelt. There we go. Let's freaking do it. Så det blir sånn som det her da. Det blir vel sånn. Der. Og så kjører vi på med noen sånne her, kanskje. Det kunne kanskje være litt kult å kanskje ha en åpning på baksiden. Da kanskje utvide den litt randet på den siden her. Kan vi kanskje ta oss og gjøre det, eller? Kanskje ta oss og åpne den. Jeg har faktisk veldig, veldig usikker på akkurat det området der, ass. Men vi kanskje skal ta oss og utvide den og åpne den litt randet mer. For jeg tenker her nå, i hvert fall, vi må jo ha litt smeltet areal som blir... Det blir jo mer enn nok plass, vet du. Det blir jo mer enn nok plass, det blir det. Så sånn det skjer nå, i hvert fall ut at det blir akkurat nå, så tar jeg og kjører inn støtet her nå. There we go. Sett inn iron bars da, og så tar jeg og gjør det som er planlagt her midt underveis. Altså, jeg har jo på en måte litt designet på hvordan jeg ønsker det på det her. Men selvfølgelig, det blir fin plass til å ha inn her, et lite hjørneområde. Kanskje fjerne iron bars her for å passe det enda litt mer. Så ved et lite område her, kanskje det her blir smeltingområde. Kanskje vi skal ha masse iron greier her. Vi får se. Og så har vi et lite rom her som vi tar og så utvide. Sånn som det her nå, og så kan vi jo selvfølgelig ta oss og kjøre på med litt mer vindu her egentlig, så vi får litt mer penere symmetrisk sett i alle fall. Denne greien, da begynner jeg om natten å senke seg også, hvis jeg har brukt kanskje en 10 minutter. Ja, det blir 10 minutter her nå i alle fall på recordingen her nå, på å bygge det her, så det er et kjapt byggverk, absolutt. Men vi må selvfølgelig ta oss og kjøre på med en liten, hva skal jeg si? Vi må kjøre den på å lage en litt høyere, ettersom, skal vi se, kan jeg bytte ut med litt andre ting.
Ettersom at selvfølgelig vi skulle ta oss putte på tak på de greiene her også. Så på det stedet her nå, så tenker du sikkert, helt garantert at bro, du vet du, det her blir bare grått. Det her blir trist, ass. Ingen like grøde bygninger som du lager nå, Fredrik. Vet du hva? Gi meg ett sekund da, så skal jeg ta oss og vise deg veldig snart, veldig etterpå her nå. Så jeg litt av en huske på akkurat hvordan det kommer til å ut, hvordan det kommer til å formulere den her, hvordan det kommer til å bygge den. Hvordan jeg kommer til å ta av på den her, men jeg ønsker i alle fall å starte med cobblestone her, kanskje en stein på siden her nå. Og så vil jeg ikke ha den så veldig, veldig høy, så jeg lurer på om ikke jeg bare kjører på med å gjøre noe sånn her, ass. Og så kjører jeg bare på med en eneste gang akkurat her nå, og bare kjører den inn. For det planen min her nå, det selvfølgelig å bruke spruce log, som jeg igjen da, tar og så mekker på den her, og bare bruker og gjør noe til noen barkere her nå. Så fra den her da, så ønsker jeg å kjøre på med Stonebrick Stairs her. Sånn som jeg har gjort det. Sånn. There we go. There we go. Og så bare runder vi inn av og inn egentlig enkelt og greit sånn som dere her. Alright, det ble ikke helt som jeg tenkte for å være ærlig. Skal vi se da. Det er for at jeg feilet og kødde den til litt her nå. Jeg tror kanskje det må gå en opp til oss. Jeg tror kanskje det. Skal vi se hvis jeg har den sånn her, ikke sant? Og så smekker jeg den opp. Hvordan blir herra? Oh god damn bro. Det må være liksom, det må være lett. Det kan ikke være sånn som jeg har det nå. Vi må bare gjøre det sånn som det her. Sånn må vi gjøre det. Det skal ikke være stort. Det her er på en måte det enkleste og det beste i alle fall som jeg kommer ut av nå. Absolutt, jeg kan ikke ha et stort tak på det her byggverket her, for det ser så teit ut hvis jeg skal ha et stort tak. Så da, folkens, da har byggverket kommet til en pen og en flott liten endestasjon, men vi er ikke helt ferdige nå. Nå begynner seriøst den artigste og den beste jobben, og det er selvfølgelig det å liksom legge til detaljene, altså det å gjøre på en måte bygget enda mer freakings fetere, og det er det som jeg virkelig digger med bygging i Minecraft, for man kan liksom gjøre ting så ekstremt mye fetere enn det virkelig. Så det jeg tenker å kjøre opp med her nå, det er i alle fall å kjøre opp med en sånn her. Og imellom her nå, jeg måtte selvfølgelig ta oss og farme litt mer spruce logs og bruke litt mer av det. Så jeg tenker å kjøre opp med halvparten her nå. Planks, og jeg vet med meg selv at jeg trenger veldig mye av det trapdoors her nå. Så imellom her da, så tenker jeg å kjøre opp i alle fall på med trapdoors sånn som det her. Der er selvfølgelig trenger jeg, der går ikke. Men da blir det sånn som det her. Og det her synes jeg så i alle fall, bare akkurat det her nå, synes jeg skjer bare sinnssykt mye fetere. Da kommer litt mer detaljer på det, og det synes jeg er dødsstilig. Nå var jeg altså flink til å ha satt opp alt i gress, og var skikkelig flink gutt her. Men det må jeg selvfølgelig bare drite i, for det er ikke noe vits i lenger nå. For nå må jeg bare fjerne igjen. Så nå har jeg hentet spaden min. Hvor har vi den? Den har vi her. Og da kjører vi på med det som jeg sa. Vi kjører på i alle fall med den her fantastiske fine med deep cobble state eller deep slate eller hva svarte det er. Det husker ikke jeg. Det her er en helt notering hvor vi har blokk som jeg ikke har bygd for heller. Så gulvet er ferdig, og wow, virkelig. Det var litt mer blåere enn jeg trodde, men jeg synes det faktisk var ganske fett. Det minner om litt som en blacksmith. Det kan jo selvfølgelig ikke være noe tre hvis det skal være masse brennstoff og masse tull og gærne greier. Altså, det går jo selvfølgelig ikke. Så da vet du, da har taket også fått en liten innforming her nå, som dere ser her nå. Jeg har satt opp trapdoors her nå og stairs, så jeg bare får litt mer tekstur på det egentlig. Det kan være fullt mulig at jeg skal bytte om dem her litt randet også faktisk til noen andre. Det synes jeg har vært råstilig, så det er fullt mulig. Så dere hører, jeg har mye planer og tanker, og det er ikke for å kalle for kreativitet oppe i hodet her. Gulvet i alle fall, det er satt opp med eneste gang. Vi kan ta oss og kjøre opp den her med enda en liten deep slate, så vi får litt røffere tekstur på det. Så da, folkens, da har også taket kommet på plass, og nå er det på tide å designe litt intro på hvordan jeg ønsker å ha det inn her. Og det som jeg tenker nå, altså, jeg er litt usikker på om jeg faktisk kan lage litt oppbrenningsprosess her. Altså, jeg er litt veldig usikker, men jeg tenker at taket, det må i alle fall være en kombinasjon med noe tre. Det må litt være mer brytning her nå enn cobblestone andesite som man satt opp her nå. Det må være litt mer brytning, må være litt mer farge i alle fall, og da tenker jeg at spruce wood i alle fall passer godt inn i alle fall her. Så, men selvfølgelig, som sagt, vi skal ta også innrede denne plassen her nå. Det er oppbrenningsprosjektet vårt. Så det jeg tenker umiddelbart her nå, det er at jeg har ikke så veldig mange tanker på hvordan jeg ønsker å innrede i alle fall her nå. Jeg har veldig høye forventninger på hvordan jeg ønsker å lage mine videoer, og på hvordan underholdning jeg ønsker å servere dere, og det er selvfølgelig det beste. Rett fra mitt hjerte, rett til deg. Altså, noe sånn som det her da. Eller blir for tight. Det kanskje kan bli litt for tight. Jeg tenker at det må også være litt åpent her også. Hvis jeg gjør sånn her, Anna. Altså, du gjør sånn her, og får den her ut og stikker ut kanskje litt med sånn. Da får jeg litt en åpent område her, så kanskje på toppen her kan vi kanskje ha to furnaces.
Eller hvis vi tar kanskje å kjøre opp med kanskje en hylle av noen slag. Jeg rocka den der litt faktisk, det var litt fet. Det var ikke planen den faktisk, for å være ærlig. Så kjører jeg altfor med armbrustansene som står opp her nå. Og så er det veldig greit å på en måte ha en liten kombinasjon av spruce with slabs her nå. Kanskje en trapdoor, og så avslutter du med en sånn en. Prøver i alle fall å gjøre noe lignende på andre siden. Den kan vi egentlig bare ta helt vanlig. Og den her kan vi kanskje korte ned på litt annet. Kan vi kanskje bare ha en i stedet for, og bare en... bare når det gjør sånn som her. Vi tenker vi kan ta oss, vi kan ta, kanskje ta oss og ringe en brede. Og så høre på hva han synes om det her. Hva synes det var fett, kanskje synes det var teit, kanskje det var stygt. Da kommer til å slå han hardt i tissen. Nei, det er ikke noe, det kommer jeg overhovedet ikke til. Ikke i dag i hvert fall. Nei, forresten, jeg ringer nå på Snapchat, så hvis du allerede ikke har lagt meg til en, så må du ta oss og legge meg til på Snapchat. Her er da Snapchat-koden min, så bare ta pause videoen og scan meg neste gang. Så skal vi ta oss og ringe en brede her nå, se om han svarer eller ikke. Halla, Kis! Hvordan er formen da? Formen, den fungerer i hvert fall. Den går bra. Nei, vet du. Nei, i alle dager! Altså, hallo! Hva er shorteste? Skal vi se, altså huset ditt. Det er da der. Og her er mitt hus. Så det er på en måte det er bygd da. Alright, nei, men det var bare alt det ville jeg si. Så vi får kose deg, snakkes vi, bro. Alright, da vil jeg si tusen ut til deg, takk for å sove under her. Jeg håper virkelig at du rykte den, hvis du rykte den, så jeg legger en stor tommel opp i den. Ta oss, gjør det med en eneste gang. Jeg kjemper i stedet for nå 300 tommel opp på denne videoen her, det er råkult. Kommenter under i kommentarfeltet på hva du synes som sagt, og så abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det. Snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt da.